Ja, Tim Rudi. Nå står du klar for å oppleve guttedrømmen, som du alltid har tenkt, og siden du helt var liten. Hvordan føles det? Jeg må si det at følelsesaspektet, det knuser skalaen, for å si det sånn. Nå har vi hatt 4 timer på Bishops Pub. Bare det i seg selv. Jeg kunne reist hjem nå. Så du synes at Bishop Pub stod til forventningene med andre ord? Nå må jeg faktisk si det helt ærlig at jeg har en drøm i hele livet mitt hva angår fotball, og det å se gresset på Old Trafford og bare gå ut døren der du ser hele stadion. Jeg synes det definerer forventningsaspektet. Akkurat nå så jeg på nytt til å dø litt innvendig, og ikke fordi at det er jævlig, fordi jeg vet at jeg tror faktisk at det kommer til å bli knekt. Nå har vi akkurat sett en grådig kjedelig Liverpool-Everton-kamp 0-0. Forventer du samme type resultat her i dag, eller? I dag vet vi vet ikke godt som alle andre at we hate blues. Love kicking the blues. We love kicking the blues. Hvis jeg skal kaste ut et resultat, så jeg tror faktisk at Chelsea kommer til å gå på en skrell. Men da satser vi på det. Snakker 2-0-3-0. Jeg bare hiver det opp i luften. Vi vet aldri. Fantastisk må i hvert fall til å legge i ett i nettet, og det øyeblikket, det kommer vi alltid til å være på. Takk for meg. Det synes jeg veldig bra.